Nå filmer jeg. Nå filmer jeg. Det går så skummelt. Kom igjen! Fortere! Ha det! Du trenger ikke meg først. Nei. Jeg dytter deg. Hun kommer bakfra. En gærning. Vi mistet henne. Rip. Jeg går jo bare. Først du der. Hallo, du må gjøre fett, Sara. Du må gi litt spenning. Nei, det var jeg og Sofie. Ja. Ikke mye mer. Ok. Nå er det. Det er så fort opp her. Jeg står til den andre siden. Det har vært skikkelig kvalmende. Det er sikkert kvalmende for dem som ser på. Sara, du er sliten, stakkars. Nei, Sara er sliten. Sara, du må gi oss fett pris. Sara, ikke se på jakka. Du ser ut som en hund. Se på. Jeg driter. Du var driter. Jeg datt med smak. Jeg var kvalm. Når du står der rundt. Det er bjørtig. Jeg filmet når hun sprang bak meg. Det var kult. Rundt. Jeg skal ta meg nå. Nei! Du må ikke lov til å ta meg! Sara, kom hit og snurr. Kom hit og snurr. Jeg kødda, jeg traff ikke. Kom hit og snurr, Sara.